samarbeide, så trenger jeg noe som gjør det umulig for deg å bryte avtalen. Hva da? Deg. Visste du at han har vært ordet, eller? Samme hva hun er for noe, vel? Jeg er stolt av deg, Pelle. Du dømmer jo ikke Sheba, ikke sant? Mamma skal ta med Fabian til Spania, så skal vi leve i palmesus og sol og brus. Blir ikke noe trist da? Reise fra dine nærmeste? Men ja, mamma hun er tross nok din aller nærmeste. Eva Rosenkrantz. Ja? Vil du gifte deg med meg? Ja. Du kan jo ikke være her nå. Martin er du.